Ok, du ser at her har denne bilen med den PC-en inni, men vi skal ikke gjøre det med den. Vi skal ta oss og gjøre det med en PC først. Så også vise hvordan du lager din egen PC. Så hvis jeg tar den her og så enker den, så tror jeg ikke den i stand til å kjøre. Vi får se. Sant, nå stopper den opp. Så det er greit. Da vet vi at den her som er kalt for race car, den er nøytralisert. Så det jeg skal gjøre nå, det er å plassere en NPC her. Og så la han fære å gå rundt løypa her. Så hvis du går på, jeg tror det på mod, avatar der. Og så er det rigbuilder her. Avatar, rigbuilder. Så velger du R15. Den gamle R6. Så kan du velge kroppstype som du vil. Så valgte jeg bare en blokkavatar. Men for det her så kan man jo ta en meshavatar. Og så er det jo å få han passelig stor. Han står jo nesten på rett plass, så jeg skal flytte han ned. Så ikke så han havner ned i under bakken. Det er veldig viktig at han ikke er under bakken. Han må være litt over bakken. Så snur vi han rundt med den grønne der. Så han peker i retning av waypointene. Fordi waypoint nummer én, det er det her. Så nå har jeg endra det til 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Så det må du også gjøre. Det er jo litt ekkelt, men. Så det jeg gjorde da, det var jo rett og slett bare å putte et skript inn i den her som jeg har fått fra en YouTube-video. Jeg legger det skriptet ved. Så hvis jeg går inn i den her racecar og inn i skript her, dobbeltklikk, så har jeg det skriptet som trengs. Så jeg skal forklare det. Ta kontroll C på den. Går tilbake til han fyren der. Han heter Rignu. Vi kan jo kalle han for Alfred. Og så lager vi et skript inn i Alfred. Som vanlig er det print hello world. Og så limer det der inn. Så sier den local waypoints er lik game workspace waypoints. Og det er viktig da at du har, uff da, hvor mange deler det er inni den bilen. Det er viktig da at du har rett navn på den siste delen her. Men når du har limt det der inn, og kanskje du har kalt det waypoints med små bokstaver, så vil den finne det ut sjøl hvis du skriver workspace der, og så punktum. Så velger den waypoints. Og likedan for det her parent humanoid. Du ser at inni i han Alfred, som vi har plassert i der, så er det en del som heter humanoid. Og det er den som styrer det her med gåinga. Så sier den ganske enkelt bare gå fra punkt til punkt, og når du kommer til slutten, så bare gå tilbake. Men hvis du skal få han til å gå ordentlig, så må du merke alle delene inni her. Jeg holder skift inne og trykker pil ned. Merk alle delene inni her. Sånn. Og så trykker du på home. Og så tar du vekk anchor. Det var ikke det der, så det er kanskje Alfred kan gå fra starten av. Vi får se. Hva skjedde med Alfred? Han falt, ser det ut som. Stakkars Alfred, han er død. Det var jo ikke så bra. Vi må se hva problemet hans var. Ble han nedkjørt av bilen, eller? Kanskje jeg må flytte han? Roterer han Alfred. Så prøver vi igjen.
Där färd. Han ble truffet av bilen, det var problemet hans. Og så da for å bestemme farten hans, så kan vi gå inn i Alfred igjen, og så gå på riktig plass, og så vil vi finne den der walkspeeden, som det heter. Han kan gå rundt. Så det som gjenstår, vi skal se på i neste video da. Vi ser om han, hvis han treffer bilen, så døver han. Nei. Men det vel det at det noe sånn der can collide inn i den der... greia. Og så er det noen som er steinet og ikke tullet og sender meg 1000 meldinger på en gang her. Sorry. Så nå har vi han Alfred, og så har vi fått han til å gå da. Så for å se på walkspeeden han, så kan du trykke på humanoid der, og så søker jeg til walk. Hvis jeg tar bort der walk, så kommer jo alle delene opp, alle egenskapene opp her. Men hvis jeg skriver inn walk, så kommer walkspeed opp her nede, og hvis jeg får han til å gå fortere, la oss si 100, så kan du se at han Alfred får fart på seg.